JPC ble startet i 1994. Vi er i dag 7 ansatte. Vårt forretningsområde er salg og installasjon, drift av IT, server, nettverksløsninger. Geografisk nedslagsområde for JPC er Oslo og Østlandet. Vi har brukt Handyman i 4 år. Valget falt på Handyman fordi det var det eneste som fantes på markedet og som dekket alle våre behov. Implementeringen av Handyman var enkel. Opplæringen av ansatte internt gikk lett. Det er et enkelt program å sette seg inn i for alle ansatte. Vi bruker i dag Handyman til å føre timer og sakshistorikk. Vi har sjekklister som brukes for kvalitetskontroll. Noe kundene våre setter veldig pris på. Løsningen er uhyre driftssikker. Vi har ikke stans eller stopp på Handyman-serveren eller kommunikasjonsmetoden noen gang, utenom da vi selv utfører vedlikehold på Handyman. Hvor lenge har du brukt Handyman? Jeg har brukt Handyman i 2 år. Og hvordan synes du det var å komme i gang med produktet? Jeg synes det var et intuitivt og greit og enkelt program å sette seg inn i og ta i bruk. Hvordan er det du bruker Handyman i din arbeidssituasjon? Jeg får oppdragene jeg skal utføre fra dag til dag, og også i løpet av dagen. Og leser der da hva jeg skal utføre, eventuelt hva andre har gjort i oppdraget før meg. I tillegg til det så fører vi jo da timer i oppdraget, og loggfører det jeg faktisk gjør. Hvordan kvalitetssikrer du oppdraget? Ja, vi har en del standardoppdrag, og da har vi sjekklister og bruker de for å kvalitetssikre det vi utfører. De sjekklistene har dere lagd selv i Handyman? De har vi laget selv og tilpasset i våre behov. Hva er fordelen for deg med Handyman? Ja, fordelen er at jeg raskt og enkelt får oversikt over oppdragets art og eventuelt hva andre har gjort før meg. Og er du fornøyd med produktet? Ja, jeg synes det er et funksjonelt og godt produkt. I vår bedrift brukes Handyman for å holde kontroll på alle serviceoppdrag. Alle serviceoppdrag blir registrert i Handyman, og via dette systemet har vi full kontroll på disse oppdragene til enhver tid. Helt fra oppdraget kommer inn til det er ferdig behandlet av teknikker. På denne måten får vi en veldig effektiv oppfølging og kvalitetssikring av våre serviceoppdrag, og er derfor veldig fornøyd med Handyman. Effekten av Handyman for oss i JPC har vært økt omsetning og bedre struktur i hverdagen. Så samlet sett er vi meget fornøyde.